Ja, da var vi kommet til dette med at du kan faktisk føre endringer i altså ting også direkte mot egenkapitalen, ikke via resultatregnskapet. Altså det er jo sånn i Norge, altså hvis du tenker det, det er jo greit i disse dager da. Hvis dere tenker dere regnskapet nå for årsregnskap 2013. Sant? Balansedato er jo 31.12.2013. Det, la oss si, for eksempel utarbeides mai 2014 og leveres regnskapsregistret august 2014. Og hvis vi har levert det elektronisk, så er det innenfor fristen. Fristen er nå. Poenget er at i det regnskapet, så står det for eksempel på A-laget, der står det to balansedatoer. Du skal alltid ha med to siste årene. 13 og 12. For ett år siden så sendte man inn årsregnskapet 2012. Det ble utarbeidet mai 2013 og levert regnskapsregistret i august 2013. Det inneholdt også to datoer, 31.12.2012 og 31.12.2011. Og det vi tenker oss her, det er altså at det regnskapet her, altså selskapet, oppga i regnskapet som ble levert for ett år siden, som gjaldt 2012, så oppga de i balansen et varelager på 1000, og de hadde da også en annen EK på egentlig kredit 700, og de hadde USA skatt på 0. På 0. Det var sendt inn og godkjent. Så sender de altså årsregnskapet 2013 ett år etterpå, og så har de tatt seg den store friheten, og plutselig økt varelagret fra variabel til full tilgangskostnad til 1200. Og ikke nok med det, som er følge av det, så har de også da økt annen egenkapital med 72, nei unnskyld, 144, nemlig av 72% etter skatt av den oppskrivingen, kan du godt si at det er, av varelagret. Annen egenkapital er plusset på til 844, og USA skattegjeld har da økt med 56, altså fra 0 til 56. Her ser dere altså eksempel på at det er, man har brutt konkurrensprinsippet, man har ført en endring i egenkapitalen, annen egenkapital, eller en endring i prinsipp, direkte mot egenkapitalen. Ikke via resultatregnskapet, men rett og slett ved å endre prinsipp. Per samme balansedato så har det skjedd en endring i regnskapstallene fra det ene regnskapet til det andre. Det må selvsagt framgå en note hva man har gjort, og det skal vi da til tallet på senere, men nå tar jeg med dette bare som en oversikt. Det er også andre tilfeller dette kunne vært gjort for, for eksempel annerledeskontrakter som vi ikke skal så mye inn på, og en del andre ting. Men plutselig over natta, eller ikke over natta, men i løpet av et år, altså man avlegger, det går et år, og så plutselig opererer man en helt andre tall i balansen enn det i det regnskapet man levert for et år siden. Og det er fullt tillatt å gjøre det, men det må framgå av noe til. Men da må det være en lite foretak som har gått over. Ja, ja, men du har også... Ja. Mm. Så det er mest aktuelt for små foretak, men du kan også ha andre tilfeller. For du kan si at her oppe... Bare ikke skjønne prinsippet nå, så skal vi ta andre eksempel etter hvert, men du har også andre tilfeller der du kan gjøre det. Men her også gjelder stort sett små foretak det gjelder, ja. Mm. For det anleggskontrakter, der, ja, det gjelder også regnskapsprinsipp, der er det sånn at store foretak skal bruke løpende avregning, men små foretak kan bruke fullført kontrakter. Ja, det to da. Men det, ja, så det er faktisk tilfelle. Mm. Men det bryter oss med det vi er vant med å se da. Ja, vi skal komme tilbake til en rekke eksempler på det her, og det har vært mange oppgaver gitt til det også. Ok, litt om overkurs.
Tidligere var det noe som heter overkursfond. For lova, ny lov som kom med virkning fra 1.7. for ett år tilbake, så dropper man fond. Nå heter det bare overkurs. Overkurs. Og overkursen, den inngår i fri egenkapital. Det gjorde den ikke før, men nå inngår den i fri egenkapital og kan dermed brukes til utbytte. Husk, har vi vært borte i overkurs før i dag? Ja. Ja, i forbindelse med overkurs på tegninger på aksjene. De stifterne betalte først 500 kroner for en aksje på pålydende. Og så plutselig, så etter en stund, så utvider de aksjekapitalen, og da måtte de betale 600 for en aksje på pålydende. 500, og da ble det overkurs på 100. Altså, det er ofte sånn at, kan et selskap stiftes med overkurs? Nei, litt på siden her da. De kan faktisk det. Men det er klart at da skal vi ha et innmari godt konsept, hvis noen er villige til å betale en overkurs allerede ved stiftelse. Men det er jo ganske vanlig at det er tegning til overkurs. Altså at opprinnelige stifter, for eksempel stifter med kurs 100, 100 per aksje, og så plutselig så går det her godt, og så inviterer man til tegningsutbydelse etter 2 år eller 2, og da må kanskje nye aksjonærer betale 140 per pålydende aksje 100. Og det, de differens på 40 i det tilfellet havner da på overkurs. Ja, og så gjelder dette med utbytte. Det kom altså nye regler for et år tilbake. Til torsdag skal dere få en oppgave. Det er eksamensoppgave i høst, en times oppgave, 60 minutter, knyttet til de nye utbyttereglene. Så når det kommer sånne ting, så kommer det gjerne nye regler, så kommer det ofte også oppgave knyttet til, og det gjorde det her da. Hovedbudskapet er at du har egentlig større frihet for eierne til å dele ut utbytte. Nå har ikke dere noen lærebøker og sånn enda. Jeg kan kommentere litt av lærebøkene etterpå også, eller neste gang i tillegg. Men dere har heller ikke fått revisors håndbok. Men dere kan gå inn på Lovdata og hente opp aksjeloven. Paragraf 81. Aksjeloven paragraf 81, det er den som regulerer. Kan du se på den først da? Den ser sånn ut, hvis jeg henter fra lovdata, hva som kan deles ut for utbytte. Så står det masse tekst der, og den skal vi nå se litt på, og den skal dere prøves i til mandagen. Til torsdag. Torsdag mener jeg. Og her, jeg kan bare love dere at her var det mange som feilet en del. Så her var det mange som mistet egentlig mye poeng til eksamen nå i vår da. Vi hadde jo bare konteeksamen nå i vår, i Molde. Det jeg skal gjøre nå, når dere skal løse oppgaver til torsdagen, så kan dere gå og ta ut denne kunngjorten selv, men jeg gjør ikke rukke det. Jeg har lovdata, men dere har også mye av bestemmelsene i forelesningsmaterialet som vi nå skal gå inn på. Det kommer, ikke sånn innholds. Det kommer sånn, det står ikke innhold i det på seg selv. Der da, ja. Nice. Der er det, ja. Ok, hva kan deles ut som utbytte? Nå tar jeg paragraf for paragraf. Det står egentlig relativt klart, men også tungvint da. Nå skal jeg bare lese den. Vi skal gjøre det litt enklere det her. Selskapet kan bare dele ut utbytte så langt det etter utdelingen har tilbake netto eiendeler som gir dekning for selskapets aksjekapital og øvrig bundet egenkapital. Beregningen skal foretas på grunnlag av balansen i selskapets siste godkjente årsregnskap. Altså, det er noen regler her som vi ikke skal gå inn på, da, men det er... Ja, det er likevel slik at den registrerte aksjekapitalen på beslutningstidspunktet som skal legges til grunn. Ja, hva skal jeg si, altså hvis vi nå enda ikke er ferdig med 2013-regnskapet, og bestemmer oss for å betale et utbytte nå, så kan vi gjøre det på grunn av 2012-regnskapet. Det er hele tiden det sist fastsatte regnskapet som er grunnlag. Så inntil vi har fastsatt nytt regnskap,
så kan du fortsatt bruke det forrige. Når fastsetter regnskap forresten? Hva er myndig person, eller hva heter, myndighet for å fastsette regnskap i et aksjeselskap? Det er GF, generalforsamlingen. Ja. Så når den er fastsatt, da er regnskapet fastsatt. Hvem er som får utbytte per generalforsamlingsdato? Den som eier på generalforsamlingsdato er den som skal utbytte for siste år. Så hvis generalforsamlingen er 15. mai, og du selger aksjer de 1. mai, så får du ikke utbytte for forrige år. Men hvis du selger 30. mai, så får du utbytte. Ja. Det vil si, utbytte kan bare deles ut dersom selskapets netto eiendeler gir dekning for aksjekapitalen og øvrig bundet kapital. Vi skal se. Dette er tungt, ikke? Så vi skal først lære noe som er tungt, og så skal jeg lære dere en mye enklere metode. Lovens ordlyd. Klikk lova i tolka, da, så sier den. Du skal ta netto eiendeler før utbytte. Netto eiendeler, det er jo eiendeler minus gjeld. Og her har du kortsiktig og langsiktig gjeld, 54. Og maksimalt utbytte, det er netto eiendeler etter at du har trukket fra aksjekapital og eventuelt bundet fond. For eksempel FV, det er litt dumt her, det står for fond for vurderingsforskjeller. Det er et bundet form fond. Derfor må du trekke fra aksjekapital og bundet form, og du får 150. Den enklere varianten, som i hvert fall til eksamen nå i vår, så godkjent de like godt det. Det eneste jeg så etter var på en måte i tilfellet her, at han kommer fram til tallet 150. Om man har brukt en tungvint lovens metode eller en enklere, for den enkle metoden er rett og slett at du tar aksjekapital og overkursfond. Overkurs, ikke overkursfond, men overkurs. Aksjekapital, overkurs. Her er ingen overkurs. Annen kapital pluss overkurs. Her er ingen overkurs. Du kan bruke annen kapital og dele ut. Kontrollen er at netto eiendeler etter utbytte, altså de 450 minus utbytte på 150-300, det er lik aksjekapital pluss fond for vurderingsforskjeller og pluss fond for urealisert gevinster. Det er to sånne bundne form som vi skal komme tilbake til. Det er en kontroll da. Men den enkle regelen, det er rett og slett. Til utbytte kan du bruke annen kapital pluss overkurs. Annen kapital pluss overkurs. Enkelt og greit. Ferdig med det. Men legg merke til, ja, egentlig, skal vi se, ja, dette er på en måte beregning, altså dette er det kvantitative, dette er måten å beregne det på. Men så finnes det visse også begrensninger, altså 5.1 kan gå til overskriften beregninger, altså hvordan du beregner utbytte, men du må også gjøre noen andre refleksjoner jeg skal komme tilbake til. Men så har du også visse begrensninger i beregningene. Kvantitativt, det er det samme som beregningsmessig. Det er også visse begrensninger i beregningen. Og her ser du ikke lovens ordlyd. Ja, du skal trekke fra egne aksjer. Det skal ikke vi så mye inn på. Selskap kan jo ha aksjer i seg selv. Eie aksjer i seg selv. Tidligere var det en 10% begrensning, nå er ikke det lenger. Men de kan av og til, hvis du har tro på egne aksjer, hvorfor ikke kjøpe egne aksjer i stedet for å kjøpe aksjer i Statoil? Det kan du altså gjøre. Og hvis du har sånne, så skal de trekkes fra. Så står det også at det skal gjøres fradrag for kredit, det vil si lån, som skal ligge innenfor rammen av midlene, ja, altså lån til aksjonærer og sånn. Det skal likevel ikke gjøres fradrag for kredit som er tilbakebetalt eller avviklet før beslutningspunktet, eller kredit til en aksjeeier i den grad krediten avvikles ved en avregning i utbytte. Og der skjedde en ganske stor endring. Og så hvis du tenker deg at altså du kan si når du beregner, så skal du trekke fra, altså du har annen kapital, la oss si at det er den du kan bruke til utbytte, og så skal du trekke fra lån til ansatte og aksjonærer og så videre. Eller i hvert fall til ledelse og aksjonærer. Ja.
La oss si at du her har 5 millioner. Men så har du en aksjonær da, som har et lån på 200 000, på 2 millioner. Men som vil han motta utbytte på 800. Da holder det, altså hans andel av utbytte på 5 millioner er 800. Da holder det å bare trekke fra 1200. Skjønner dere? Du trenger ikke da å trekke fra hele lånet hans. Hvis han sier at utbytte mitt på 800, det skal gå til reduksjon av lånet. Da kan du holde deg bare trekke fra 1200. Dette var forskjellig fra tidligere. For tidligere var det sånn, hvis du skulle trekke fra lånet, så måtte hele lånet nedbetales av utbytte. Så da måtte hans andel av utbytte vært 2000, eller 2 millioner. Sånn var det før. Men nå er det sånn at du kan redusere lånet hans med det utbytte han mottar, som skal gå til reduksjon av lån. Men da må det være en avtale om at utbytte skal brukes til å nedbetale lånet. Det kommer i oppgaven til torsdag. Her, og i den grad krediten avvikles ved en avregning i utbytte. Det er det som ligger i det tilfellet der. Kravet i gammel lov om tilbørlig hensyn til tap som måtte være inntruffet etter erstattet med, nå heter det også, ved beregningen etter første ledd skal det gjøres fradrag for andre disposisjoner etter balansdagen som etter loven skal ligge innenfor rammen av de midler selskapet kan benytte til utdeling av utbytte. Altså hvis det har skjedd noe etter balansdagen, disposisjoner etter det, så skal det trekkes fra for det. Og så har vi altså i tillegg en kvalitativ vurdering. Altså du skal ikke bare beregne, men du skal også foreta en skjønnsmessig vurdering. Og det går jo på at selskapet skal til enhver tid ha en egenkapital og en likviditet. Det kom inn nå. Tidligere så stod det bare egenkapital, men og likviditet som er forsvarlig utfra risikoen ved omfanget av virksomheten i selskapet. Altså det kom en sånn en skjønnsmessig, var litt annerledes, annerledes ordlyd før, da stod det en forening med forsiktig god forretningsskikt, den er tatt bort. Men nå skal det på en måte, selskapet er så langt det har en forsvarlig egenkapital og likviditet. Det står både i aksjelova, og det står også i, ja dette her er, burde jeg presisert da, dette er, nei aksjelova begge to, ja. Begge sa to her er hentet fra aksjelova. Dere har rettslære i høst, har dere ikke? Nei, skatterett dere er nå. Ja, til våren, ja. Da kommer dere litt bort i dette med egenkapitalkrav. Altså krav til egenkapital. Og handleplikt for styre og så videre. Dere har skatterett dere i høst, ja. Det er tøff høst på dere. Mye tall, ja. Det blir lettere til våren. Revisjon er også et lettere fag enn det kurset her, da, egentlig. Litt mer verbalt, men ja, det får vi ta til våren. Så man skal også bare dele ut utbytte så langt det, altså, du har kvalitative. Altså den første kvalitative beregningen er innmari enkel, for det er rett og slett annen innkapital pluss overkurs. Kvalitativ, men så må du trekke fra for lån og sånne lån, og kreditter. Men så har du i tillegg den kvantitative, altså vurderinga, skjønnsmessig vurdering, som sier at du hele tiden skal ha en egenkapital og likviditet som er forsvarlig med risikoen i selskapet. Det vil si at hvis du vet at selskapet, for eksempel, altså du har på en måte en balanse som gjør at du kan utbetale 5 millioner, men så vet du at selskapet i mars skal investere 3 millioner i nytt utstyr, så er det uforsvarlig å ta det utbytte ut fra en at du skal ha en forsvarlig likviditet. Og det er mange det som på en måte, altså revisor kanskje er på en måte, det er lett å beregne i maksimalt utbytte, 5 millioner, men du skal likevel, mange som liksom går igjennom hvordan ser likviditeten vår ut nå, utover året og fremover i tiden, og sånn, trenger vi mye penger i drift og sånn, og så kanskje sier at nei, selv om vi kan dele ut 5 millioner, så tar vi bare 3, for vi har lyst til å holde tilbake 2 millioner i cash. Så vi har litt beredskap i forhold til investeringer i år og så videre. Så det er kvantitativt og det er kvalitativt. Og dere får oppgave av meg nå etterpå til torsdagen som går på akkurat det.
Spørsmål? Vi har gått gjennom dette med egenkapital, vi kommer jo mye tilbake til det. Og så kommer vi blant annet tilbake til noe med en oppgave til torsdagen. Den legger det her, bare slik at den ikke får vekkløs med andre ting. Den ligger der. Den heter to til, altså forelesning nummer to på torsdagen. Og så tenker dere, oi, er vi ferdig litt før i dag? Nei, det er vi ikke, for nå har jeg tenkt vi skal gå over på skatt. Vi skal begynne litt på skatt. Jeg ble skuffet nå. Ja, ja, nei, vi må holde ut seg. Vi må gjennom litt, skal vi komme i mål til jul. Skal vi se, hvis vi går inn på denne forelesningsnotat, så ligger det også der inne et notat, også som heter skatt. Det som er morsomt nå med det her, det er jo det at vi faktisk har vært innom litt av problemstillingen i det notatet her. Allerede gjennom de midtimoppgavene, så kanskje en del av dette som vi nå skal si, faktisk er kjent. Og det som ikke er kjent, det tar vi på torsdagen. Men det innebærer greit at vi starter litt opp med det her nå. Formålet med dette avsnittet er, altså det er gjort om, ja, gjort om til et forelesningsnotat, men det var egentlig en artikkel. Formålet med dette avsnittet er å vise sentrale beregninger knyttet til emnet skatt i finansregnskapet. Det er særlig lagt vekt på tre viktige sammenhenger. Og de faktisk er så viktige at de kaller dem S1, S2, S3. Sammenheng 1, 2, 3. De aller fleste oppgavene knyttet til emnet vil kunne løses ved hjelp av disse, men rekkefølgen vil være avhengig av hvilken opplysning vi sier til oppgaver. Altså, jeg har ikke vært borte en eksamensoppgave som ikke har vært løst, kunne løses ved hjelp av disse tre sammenhengene. Hvem du trenger, om det er S3 eller S1, det kan variere, avhengig av opplysningene. For å gjøre fremstillingen forstendig, er også effekten av manglende balanseføring av USAs skattefordel tatt med i siste avsnitt. Henvisningen til regnskapsloven og god regnskapsskikk er ikke tatt med, da fokus her for notatet er rettet mot beregninger. Og det er fortsatt greit da. Vi har en egen regnskapsstandard som heter resultatskatt, som vi skal komme tilbake til. Og den står i revisors håndbok da. Men det er bedre at vi tar den biten der når dere har fått revisors håndbok. Bestilling i prosess, er det riktig å si det? Ja, den er i prosess i hvert fall, så optimistisk kan vi være. Ok, sammenheng nummer 1, og den har vi allerede tatt. Hva skal jeg si? Av og til er det litt mindre etter hvert, for jeg poengterte såpass sterkt, men av og til irritert med at studenter, altså det er anbefalt å starte opp